Sko med høye hæler har blitt mote blant småjenter. Butikker og foreldre er skeptiske og frykter helseskader. Men kan småjentene få prinsessedrømmen oppfylt allikevel? Felicia på 6 år elsker sko med høye hæler. Men det er vanskelig å finne en lav nok størrelse. Hvor er kremen da? Det er sikkert fordi det er en skobutikk for barn som er eldre enn meg. Selger dere høyhælte sko for barn? Nei, det gjør vi ikke. Nå har vi jo gått over til ballerina, som er de her. Så er det litt kilehæl her da, men ikke noe høye. Vi hadde jo en del par centimeter før, men vi har kuttet det på grunn av... Man skal jo på en måte ta vare på kroppen og kroppsbygning og tenke på helsa. Småbarnsmor Lene Jensen bekymrer seg både for helse og motepress. At det er liksom både og, både helse og både det å ikke være opptatt av fashion så tidlig. Det er ikke noe vi anbefaler, men når jentene vil se ut som mora si, så vil de jo ha en liten hæl. Og de bruker dem kanskje et par timer på en bursdag. Det er jo ikke verre enn det, egentlig. Betyr dette at drømmeskoene kan skade Felicia? Henriette Aanesen er leder for fotterapeuter i biomekanisk terapi, og sier de som advarer mot høye hæler ikke har forsket nok på temaet. Det finnes lite forskning på høye hæler, og det er mye som tilsier at det kanskje er sunnere enn det man kanskje tror. Man får rett og slett brukt forfoten, styrket forfoten, som er helt vesentlig for å komme fremover. Veldig mange ungdom som kommer til meg har svakheter i forfoten og går helt stivt. Og tenker jeg sånn, da vil man få smerter. Vi har en del undersøkelser hvor man har sett norske kvinner mot utenlandske kvinner som bruker mye mer høye sko. Og utenlandske kvinner beveger seg mye bedre enn oss. Det har vi dokumentasjon eller undersøkelser som underbygger. Så kanskje Felicia likevel kan leve ut prinsessedrømmen på høye hæler. På frost har Elsa helt hvite sko som er laget av is, og så Anna har høye sko fordi hun er prinsesse. Men hvis du skulle kjøpt deg et par sko nå da, hvis du hadde så mange penger du ville, hvilke ville du kjøpt deg? Da ville jeg kjøpt de. Hvorfor det? Jo, fordi de er hvite og glitrende, og de ligner veldig på Elsa sine sko. Bare at de ikke er laget av is.